arm der. Er ikke det jeg sa i går da? Skal vi se. Skal vi ikke herpe denne stedet. Sånn. Oi. God lyd da. Nei, ikke for min del. Er det ille for dere? Går det greit? Ja, det kan jeg. Hvis det er noen som vi har vekkelsesmøte, så hvis dere... Nå skal jeg bare gi litt sånn ekstra i den her. Veldig herlig å være sammen. Og noen lurer sikkert på klokkeslettene. Fordi at tidligere så har vi hatt liksom sånn at når vi har hatt helg, så har vi fredag. Normalt klokkeslett. Og så... nå hørte jeg meg selv. Men i hvert fall... du gjorde dette i går også. Neida. Men i hvert fall så det, en av grunnene til at jeg på en måte satt klokka 3 og klokka 7 er fordi at vi kan være sosialt imellom. Men det faktisk å ha muligheten til å gjøre andre ting på lørdag på dagtid. For de som har behov for det, kanskje handle, prate med noen, ta med noen ut og få en kopp kaffe, alt mulig sånn. Og så i stedet for at vi har støkket opp hele dagen, sånn som vi ofte har gjort tidligere, så synes jeg det er greit at man har tid til å være kanskje sammen med familien, sammen med venner. Man kan på en måte gjøre litt bedre, forskjellige typer ting da. Så jeg har liksom prøvd ut det litt med ganske god... jeg synes egentlig det er... Når folk vender seg til det, så er det sånn, ja, men dette var jo kjekt. Sant? I stedet for at vi tar hele dagen, altså det er jo... Vi har tross alt familie, noen er på jobb, noen har andre ting å gjøre. Så sånn er det, og jeg vet at det er flere som nå kommer på møte klokka 7 også, som har gitt klar beskjed at holde av plassen, men jeg kommer. Så det er veldig herlig når folk samles. Jeg småprater litt mens folk fyller opp kaffekoppene, så hvis det er noen av dere som trenger å fylle opp kaffekoppene, så kjør på. Det plager ikke meg sånn egentlig. Til dere som sitter hjemme, vi streamer fordi at vi har noen som ikke kunne komme på grunn av ren forkjølelse. Og det å sitte på møte med hostekuler er ikke noe ordentlig. Så jeg synes det er litt ordentlig. Så dere som er hjemme av andre årsaker, eller kanskje ikke kunne komme hit, det er ikke alle som kan reise nordover. Jeg er privilegiert. Skikkelig. Skal jeg prøve å ikke ta alt for mye halleluja-greier, for jeg merker at jeg har kledd på meg litt bedre i dag. Så du får si fra hvis du ser navnet min, for da er det sånn... Jeg gir meg en tegn. Et eller annet, ja. Det er ikke så enkelt da. Jeg har kledd på meg selv i dag, for jeg er jo fin. Jesus, jeg bare takker deg for at vi kan få lov til å bruke tid i ordet. Du som er ordet, står noe om at vi kan faktisk bade i det. Her er jeg bare ber om at vi må få lov til å bade i ditt ord, bade i ditt nærvær, og kjenne at vi blir renset. For friska, for muligheten til å gå videre og kjenne at du har liksom på en måte skylt gjennom kroppen vår, så vi har krefter til de dagene som ligger foran. Jeg synes vi trenger ny kraft og ny styrke, og det ligger i ditt navn. Så jeg takker deg, Jesus, for at du er trofast, og du skal røre ved oss alle sammen, sånn som bare du kan. Så må du hjelpe oss å være åpne for det du gjør, sånn at ikke vi sitter og holder igjen det du vil. Amen. Skal vi se, jeg tenker hvor er jeg her? Jo. En eller annen lyd som kommer opp, og sier, det er ikke Gud, det er lyden. Takk, Jesus. Hvis du har med deg Bibelen, så skal vi først en liten tur til, jeg har notert for en gang, så jeg husker aldri hvor noen ting står. 2. Timoteus, brev, kapittel 3, og vers 16 og 17. Vi skal starte der, og så ser vi hvor vi ender opp. Der står det, at jeg burde ha prekestolen, men tror jeg videre, men nei, vi løfter opp hele, vi løfter opp skriften. 2. Timoteus, kapittel 3. Der står det, fra vers 16, så står det, hele skriften, med stor S, er innåndet av Gud, og nyttig til lærdom,
til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at Guds menneske kan være fullkommen satt i stand til all god gjerning. Dette er et sånt vers som vi måtte pugge da jeg gikk på bibelskole. Og jeg pugga det helt til prøven. Og når prøven var, og jeg hadde liksom krysset av det jeg kunne, så datt det ut av hodet mitt igjen. Så jeg kan det, men jeg er ikke sånn, liksom, jeg er ikke så veldig god på dette med å pugge. Og jeg er veldig sånn opptatt av at vi må se hva det står. Vi må se hva det virkelig står. Vi må ikke på en måte bare ha våre egne tolkninger på ting. Vi må ikke bare ha våre egne antagelser, eller det som andre mennesker har tolka for oss. Og som ivrig student, så noen av dere vet at jeg studerer ved noen sånne israelske greier og styrer ordene med det. Jeg synes det er veldig spennende å studere utifra professorer og vitenskapsmenn og rabbier og sånne ting. Så jeg driver og tygger en god del på hva som er, hva står det egentlig? Jeg synes det er viktig å vite, hva står det egentlig, eller hva stod det opprinnelig? Uten at det, og så man siterer til grunntekst, men så har du det av hvilken grunntekst? For det er faktisk forskjellige grunntekster også. Og det er noe med det at ting, jeg ble ikke skrivet ned i begynnelsen, og så har man det at dette har da fordelt seg, så har masse greier, og det skal ikke ta den runden der. Men jeg liker det å gå inn og se, hva står det egentlig? For vi sier det står skrevet, men hva står det? Og vi har veldig lett for å legge til og styre ordene utifra kanskje hva vi har hørt i en preken og så videre sånn. Så derfor så hadde jeg lyst til å bare starte opp med det her. Hele skriften er innåndet av Gud. Og da gjorde jeg meg noen notater, så jeg må bruke en arke mitt, for jeg husker ikke hva jeg skriver selv. Men her står det altså hele skriften. Hele skriften. Altså, hver del av skriften. Også den du ikke liker. Også den som irriterer deg. Også den du ikke forstår. Også den som du synes er kjempefantastisk. Hele skriften. Det er det det står. Ikke sant? Hva var det du stod i det jeg leste? Jo, det står at hele skriften. Hele skriften, det er ikke noe mindre. Det betyr ikke at du kan da si at men dette her, det har jeg ikke noe lyst til å lese. Og hele skriften, og når dette ble skrivet, så gikk det da med utgangspunkt i egentlig i Gamle Testamentet. For de hadde ikke bød, de hadde ikke Nytestamentet, de hadde ikke evangeliet, de hadde ikke disse tingene, de hadde noen av brevene etter hvert. Men de hadde, altså det han siterer til her er faktisk de første tekstene. Men selvfølgelig per dags dato så ser vi hele, altså alt det vi har i vår Bibel, det gjelder i denne forbindelsen. Men husk at de første kristne, de hadde ikke Bibelen på den måten vi har. De forkynte evangeliet utifra Gamle Testamentet. Og understreket at Jesus var Messias. Så i hvert fall hele skriften, altså hver del av, hver bit av, er innåndet av Gud. Innåndet, det er jo ikke sant dette med at Gud har blåst livet. Dette er ikke bare bokstaver. Altså, bokstaven slår ihjel, men ånden gjør levende. Dette er levende. Dette er noe som Gud har blåst på. Det betyr at Gud har gjort dette her som noe levende som er til mat for oss, ikke sant? Vi kunne jo tatt lange runder på det der, men jeg skal ikke gå alle. Jeg bare tar akkurat dette verset her, for vi skal preke om noe annet. Og så står det at det er nyttig. Har du tenkt over at Guds ord er nyttig? Men det var kjekt å ha. Nyttig. Altså det å stoppe opp og se, men altså i min oversettelse hvertfall så står det at det er nyttig. Og det betyr at det er faktisk til hjelp. Det er brukbart. Det er noe som virkelig, altså noe som ofte er sånn, ja, kjekt å ha. Ja, det er brukbart. Det er nyttig å ha dekk på bilen. Uten det funker det ikke. Du skjønner sammenhengen. Og så står det at det, altså den er nyttig, og så står det til undervisning, til rettevisning, altså overbevisning eller til rettledning. Og så står det at det er til opptuktelse, altså korrigering. Vi liker ikke korrigering.
Men det er det det er til. Det er det skriften er til. Det er for å justere vår åndelige GPS, vår kurs. Hvis vi er på vei ut av sporet, så setter ordet oss på rett kurs, hvis vi er villige til å anerkjenne det som det ordet det faktisk er. Og så har du da til, skal vi se, korrigering. Skal vi se, jeg må bare se på hva jeg har for noe her. Til lærdom, overvisning, rettledning, nå får vi sånn rar lyd igjen, til opptukkelse og rettferdighet. Hvis jeg holder meg her borte, så slipper vi denne lyden. Det betyr også, ordet er at altså, disiplinert trening til å leve i overensstemmelse med Guds vilje. Jeg sier det en gang til. Disiplinert trening i å leve i overensstemmelse med Guds vilje. Og det å få ordet der hvor det hører hjemme, det er ikke bare sånn at du kan, nei, jeg vet ikke, jeg gidder ikke å lese Bibel, jeg liker ikke å lese Bibel, eller, altså dette her, det er, altså, det er, ja, jeg skal ikke, jeg, altså, da jeg var barn, men nå er jeg ikke barn. Det er noe med å være litt voksen i forhold til dette. Vi trenger det her. Men så er sånn unger i dag at nei, men jeg liker ikke det, jeg liker ikke det, jeg liker ikke det, så blir det feilernærte. Og vi er sånn med Bibelen nå, vi liker ikke det, og liker ikke det, så er det feilernærte, så lurer vi på hva som er gjerne av kristenlivet vårt. Så det jeg har lest frem til nå, det er altså hele skriften, og så er det altså, det er da til undervisning, til rettevisning, til opptukkelse og til rettferdighet. Og så kommer nesten, så kommer jeg til, hvorfor? Jo, for at Guds menneske, altså den som tilhører Gud, kan bli fullt ferdig, være fullkommen, kvalifisert, klar her og nå. Det er hensikten. Sånn? Du blir satt i stand til å gjøre det som du har fått beskjed om. Du kan ha fullt ut, hvis du lar Gud justere deg, så blir du da tilpasset og justert til all god gjerning. Jeg synes det er så viktig at vi hjelper hverandre til å forstå det at vi trenger grønnsakene våre. Vi trenger faktisk å løfte opp Guds ord. Vi har alt for mye forkynnelse som handler om meninger og oppfatninger og tolkninger og synsinger. Og vi påstår oss å kunne det og vite det og alt det her. Og sånn, jeg ser jo med gru på mye av det jeg har prekt fra jeg begynte å preke. Det går an å si det. Det er enkelte ting som tenker jeg liksom, jeg har talt om det utifra den kunnskapen jeg hadde da. Og med veldig sånn bestemthet og veldig klarhet, sånn er det. Og jeg sier jo ikke at jeg tok feil i alt. Men jeg så det jeg så da, og så etter tiden så lærer vi jo, og jeg forstår, jeg kan ikke påstå at jeg er så mye smartere nå, men jeg ser litt mer. Vi ser litt mer. Og det å faktisk si at, ja da, jo, jeg så det, men nå ser jeg enda litt mer. Bildet er litt større, landskapet er litt større, erfaringen har gjort at det var kanskje ikke fullt så enkelt, det var kanskje ikke fullt så... Og det å faktisk være ærlig på å si at, jo da, hør på mine gamle prekener, men husk at de er gamle. Og ja, kanskje jeg burde høre på noen av dem selv, kanskje jeg lærer noe. Men i hvert fall da, uansett, Guds ord er det som er vår rettesnor alltid. Og så er det igjen dette her, men hva står det egentlig? Hva står det? Hva står det? Hvordan står det? Og hvorfor står det sånn? Og i det hele tatt, og jeg satt og leste i dag tidlig, så satt jeg og leste om Stefanus, han som ble steinet. Den første martyren. Og ikke sant, man leser, og så tygger jeg på ordet, og så plutselig så ser jeg at det, altså, Stefanus, han gjorde ikke noe gærent. Han gjorde ingenting gærent. Han var en gresktalende jøde som rett og slett ble drept for sin tro. Han var den første. Fram til den dagen, fram til akkurat den ene dagen, hvor han
holder sin tale, til slutt så dreper de ham. De legger klærne hans foran føttene til Saulus, som da var senere Paulus. Den dagen, fram til da, så hadde alle holdt på med sine greier. De hadde vasket sine klær, de hadde laget sine brødeier, de gikk i sin tro, de var i sin bønne, de bønna tre ganger om dagen, de var i Salomos søylegang, heter det. Og de var liksom, de gjorde sine greier, de var kristne, over 5000 mennesker var kommet til tro, alt var herlig, det var stille i gården, det var noen skriftlærde og fariseere som var litt irriterte. Men så står det faktisk da, så blir Stefanus drept, og så står det da, på den dagen, på den samme dagen, den ene samme dagen, da endrer alt seg. Alt endrer seg for alle de troende, på den dagen, på akkurat den dagen. Og det har jeg ikke lagt merke til. At det skjedde, for jeg tenkte, da skjedde det liksom gjennom uker og måneder og sånn forskjellig. Nei, akkurat da så drøyte løs en forfølgelse som var grusom. Det står faktisk at Saulus, han kastet seg over folk som et vildyr nærmest. Han dro dem ut av husene, menn og kvinner, og dro dem i arresten. Han hadde fullmakt til å drepe dem. Han var som en gal religiøs. Han var helt, han vet jo selv om det, hvordan han... hvor vild og gærne han var. På den dagen, på samme dagen, så endret alt seg. De som hadde koset seg med sine skrifter og sine greier, plutselig så måtte de rømme. Plutselig så ble de drivet ut av Jerusalem, eneste som var igjen var apostlene. De ble slengt rundt overalt ut. Altså, vi vet ikke når ting endrer seg. Vi vet ikke. Men det der er og på en måte stoppe opp ved det ordet de gjorde der, at akkurat på den dagen, da endret det seg. Akkurat da, så endret det seg. Og vi har sånne plutselige, vi har sånne plutselige greier, og noen av disse kan være ganske dramatiske. Flere av dere kan jo spole tilbake til da de plutselig stengte ned hele Norge, hele landet. Vi tenkte at, ja, vi har jo masse tid. Vi har jo det. Plutselig, 12. mars, så får vi beskjed. Dette er en pandemi. Nå er vi inne i en helt annen dimensjon. Og alle bare, hæ? Hva? Hva gjør vi nå? Alt stengtes ned, alt ble bare kaos, og alle ble bare kastet ut i en sånn uvisshet. Hva er dette? Hvordan? Altså disse plutseligene som kommer, jeg tror vi kan forvente dem fremover, ikke bare de negative, men jeg tror vi kan forvente de positive også. At plutselig så kommer mirakel, plutselig kommer bønnesvaret, plutselig så bryter denne vekkelsen løs, plutselig. Og jeg tror det at vi er liksom inne i en dimensjon her, for det er viktig å se på dette plutselig. Så jeg er litt sånn, er det noen som kan gi meg bare en serviette eller noe, men jeg kjenner at jeg er liksom litt sånn småsnusete. For at det... Jeg er ikke forkjølet. Jeg driver og krangler med litt sånn småallergi. Så det er, så blir det plutselig litt sånn kyling i nesa. Sikkert en av dere som har drivet pønt av dere med noen sånne der... Sånne der... Hås kjære tid. Kan ta med hele toren. Med sånn der parfyme eller noe. Det hender at jeg blir litt snufs av det. Det går så fint. Ok. Yes. Så jeg har lyst til å ta dere med til noe jeg har egentlig vært litt opptatt av. Jeg har så mye jeg er opptatt av. Vi skal ta apostlenes gjerninger. Ja, apostlenes gjerninger. Skal vi se. Jeg har så mye rart i denne Bibelen her. Sist jeg var her så snakket jeg om det at jeg hadde så mye rart i Bibelen. Snakket jeg om det at jeg driver helt til å lete etter penger inn i det, fordi at det er noe som... Og plutselig, da jeg vet at jeg hadde vært her, så fant jeg penger i livet. Det var jo ganske fantastisk, egentlig. It's a miracle. Skal vi det? Ja. Vi er... dette her har jeg drivet og egentlig å snakke om veldig mye, og har tenkt å snakke om det igjen, Apostlenes gjerninger 3. Jeg vet ikke om det er dette som har fått meg til å ha møte med klokka 3, jeg er litt usikker. Fordi at det står her om Peter og Johannes, fra vers 1, gikk sammen opp til tempelet den
bønnens time, som var den niende, og det klokka tre. Det var deres vane, deres sedvane. Det var helt normalt at man gikk på bønnemøte, og at man deltok i fellesskapet, rett og slett. Og så står det videre. Og en mann som hadde vært lam fra mors liv av, ble båret dit. Hver dag la de ham med den tempeldøren som kalles den fagre, for at han skulle be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes på vei inn i tempelet, ba han om en almisse. Peter så fast på ham sammen med Johannes og sa, «Se på oss!» Han så da oppmerksom på dem i håp om å få noe av dem. Men Peter sa, «Sølv og gull eier jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg deg. I Jesu Kristi Nazarenes navn, stå opp og gå.» Han grep hans høyre hånd og reiste han opp. Straks kom det styrke i hans føtter og ankler. Han sprang opp og sto og gikk omkring. Og han fulgte den inn i tempelet hvor han gikk omkring og sprang og lovpriste Gud. Og hele folket så han gå omkring og love Gud. Og det kjente han igjen at det var han som pleide å sitte ved den fagre tempeldøren for å få almisse. Og det ble fylt av undring og forferdelse over det som hadde hendt ham. Mannen holdt seg nå nær til Peter og Johannes, og hele folket stimlet i forundring sammen om dem i den søylegangen som kalles Salomos søylegang. Da Peter så dette, begynte han å tale til folket. Og så går vi videre ned til vers 16, som var midt i talen hans, og sier, «Over troen på Jesu navn, har dette navnet gitt styrke til denne mannen som dere ser og kjenner. Troen som har virket ved Jesus har gitt ham full følelse tilbake, slik dere alle kan se.» Altså, troen på Jesu navn, der ligger jeg. Med rett til å tro. Ikke tro på deg selv, men troen på Jesu navn. Vi stopper her, for jeg kunne lest alt for deg, men det er ikke meningen at jeg skal lese Bibelen for deg, du skal lese den selv. Det er liksom meningen. Men jeg synes det er så mye spennende i denne fortellingen, uansett hvor ofte jeg leser, uansett så ser jeg nye ting. Jeg synes jeg ser nytt hele tiden. Og om jeg har den teksten som er nærmest grunnteksten, det vet jeg ikke. Det finnes så mye oversettelse, det finnes så mange former og fasonger og alt det her, og jeg tror ikke vi ser ikke hele bildet. Vi forstår stykkevis og delt. Og jeg tror at det ordet vi faktisk har, det kan vi stå på og stole på, rett og slett. Og her har vi da at Peter og Johannes, de er da på vei inn i tempelet for å be. Det er en bønnemøte på gang. Det pleier å være det, de pleier å samles, dette er det de pleier å gjøre, som det var. Og så, og de går sammen, og Peter, han er jo da kanskje litt sånn, ja, jeg vet ikke om han fortsatt var litt sånn impulsiv og litt sånn, altså personligheten hans, jeg tror ikke den endret seg så veldig sånn egentlig. Kanskje han var ganske impulsiv, men kanskje det er en fordel å være litt impulsiv. Og så hadde du da Johannes, som er da, jeg er den disiplen som Jesus elsket. Identiteten på plass, yes. Der kommer da, vi vet ikke på en måte, hvordan Johannes, han var jo blant de som egentlig ble kalt for tordensønnene, så han hadde vel litt temperament opprinnelig han også, jeg tror. Så de var kanskje temperamentsfulle på hver sin måte. Men disse to, de går sammen. Og de går da, så går det da opp, og så står det, egentlig så står det dette her med at det, jeg må bare ta det. Vers 2, og en mann som hadde vært lam fra mors liv av, ble båret dit. Og hver dag la de ham, altså, han ble båret dit, og i den svenske oversettelsen så kan det se ut som at det var det som foregikk akkurat der og da. Akkurat i det de gikk opp der, så det var da de bar ham dit. Om han hadde lunsjpause, det vet jeg ikke, ingen anelse. Men det er dette som foregår, og når Peter og Johannes kommer, så ser de muligens, nå skal ikke jeg, for jeg er litt usikker på hva som egentlig er grunntekst, men det kan se ut som at de er i ferd med å legge ham der hvor han pleier å ha fast plass akkurat der. Uansett så har de vært han der hver eneste dag, siden han var en ung gutt. Han har vært lam fra mors livet, han er litt over 40 år gammel, og han er iblant de som aldri har fått lov å bli med inn.
Han har aldri fått lov å bli med inn i tempelet. Han har aldri fått lov å være lengre enn til tempeldøren den fagre. Vakkert, fint, men han har aldri fått lov å bli med inn. Aldri bra nok, god nok. Han er skadet. Han har ikke muligheten til å offre. Han har ikke muligheten til å komme liksom med et eller annet offer for sin synd eller hva som helst. Han vet ikke. Er det foreldrene dine som har syndet, eller er det noen andre som har syndet? Hvorfor er du syk? Hvorfor er du sånn? I det hele tatt. Og han har blitt plassert der ved inngangen. Men han er ikke velkommen inn. Og hvor mange er det ikke vi kjenner som kanskje er der at de kjenner seg ikke bra nok? Men de på en måte, vi greier å få dem til inngangen. Men de klarer aldri å kjenne seg velkomne inn. Ser du? Jeg ser bare noe glimt her, men jeg ser liksom det at gjør vi det vanskelig, er dørstokken så høy, og er døra så smal, at vi på en måte vi fører dem et stykke, men vi klarer ikke å få dem over den av en eller annen grunn. Eller kanskje bare ikke har tenkt på det, at vet du hva, disse trenger faktisk hjelp til å komme inn. De trenger kanskje et møte med Jesus før de kan få lov å komme inn. Kanskje de ikke trenger å komme inn først, før de får et møte. Kanskje de trenger det møte på utsida, før de våger å komme inn og kjenne at de er bra nok. Kanskje vi burde ha møtene våre på utsida av dørstokken, i stedet for på innsida. Bare tenker høyt. Det at vi faktisk ser at de menneskene som faktisk virkelig trenger et møte med Jesus, ofte er de på utsida. Så denne dagen så kommer Peter inn hennes. Og de ser denne mannen, og de har sikkert sett han, for de pleier å være der, så de har sikkert sett han. Så han i går, og dagen før, og der er han, ja. Ja, det er han, ja. Han pleier å se. Liksom, ja. Jeg vet ikke om de på en måte tenkte at, ja, vi, kanskje vi skal, kanskje vi burde stoppe opp her, kanskje vi burde, liksom, ta han med inn, eller snakke med han, eller, altså, jeg vet ikke om de tenkte, det står jo ikke noe om det. Men denne dagen er annerledes. Denne dagen er den dagen som alt snur seg. For, ikke bare for denne mannen, men sikkert også for Peter og Johannes. Disse temperamentsfulle mennene, plutselig så stopper de opp. Og bare for å ta en sånn liten parentes her, Jesus har sikkert gått forbi denne mannen mange ganger. Jeg har ikke noe svar på hvorfor Jesus har gått forbi den mannen. Jeg har ikke noe åpenbaring på det. Jeg vet ikke. Hvorfor? Jesus, han ser jo at vi er syke. Han ser jo. Og det er ikke rett om han ikke bryr seg. Men det står noe om at alle de som kom til ham ble helbredet. Så det er ikke sikkert at denne fyren egentlig ropte på Jesus, henvendte seg til Jesus. Altså, det ikke, dette blir jo bare sånn tanker som jeg har rundt det her. Men det er ikke sikkert han skjønte det, at det er noe annerledes. Det er ikke sikkert han gjenkjente Jesus. Han hadde kanskje hørt om ham, men han gjenkjente han ikke som den hjelpen han trengte. Men tenk på, han satt der. Og kan du si, hvis du har vært lam fra mors liv, så har du, altså, du har ikke muskler. Det er ikke noe, det er bare tynne. Det er jo ikke noe her. Altså, jeg har jo sett sånne bilder av noe, hvordan de løfter opp og bærer mennesker som har vært lamme i veldig lang tid, eller kanskje fra fødsel av. Det er ikke muskler til å bære dem. Det er ikke noe. De har ikke, om du så prøver å få dem til å stå, så det er ingenting der. Det er sikkert noen muskler, men de er jo aldri, har jo aldri blitt brukt. Så tenker jeg, liksom, han sitter der og har liksom egentlig ikke, han er jo da, han har ingen sjans, hvis ikke noen hjelper ham. Ingen sjans. Ikke til å komme seg inn der, og ikke til å bli bært inn der, for det er hit, men ikke lenger. Og så er det så vakkert, fordi at denne dagen, så stopper altså Peter og Johannes. Det har skjedd noe før det. Det har skjedd noe i forkant som gjorde at deres hverdag endret seg. De hadde gått med Jesus, de hadde kjent ham,
De hadde blitt sendt ut for å helbrede syke, de hadde blitt sendt ut for å bekjenne evangeliet, de hadde vært på bibelskole i 3,5 år, de hadde praktisert, de kunne dette her, dette var de jo gode på. Jesus han hadde jo virkelig gitt dem alle slags type instrukser og lært dem veldig godt. Men denne dagen så, jeg tenker, denne dagen så har de dette i minne, at bare for litt siden, så var vi samlet i bønn. Bare for litt siden, så var vi samlet i bønn, og når vi var der, så plutselig så kom det et brus, et sus fra himmelen som fylte hele stedet der vi satt, og så fylte det oss, og så så vi ild på hodene til hver eneste en, og så plutselig så skjedde det noe på innsiden. Vi mottok det Gud hadde lovet, vi mottok kraft, vi mottok Hellige Ånd, vi mottok dette som Gud hadde lovet. Denne dagen er annerledes, fordi at vi har mottatt dette løftet. Vi har blitt utrustet med kraft fra himmelen. Denne dagen er det ikke bare at de går med Jesus og tror på Jesus, og har sett Jesus, og har hørt på Jesus, og har fulgt med på hver eneste preken. Denne dagen så er det sånn, ja, jo, nei, sølv og gull, det har jeg ikke. Men det jeg har, ingen kunne ta det ifra Peter og Johannes. De visste, dette har vi fått, dette er våres, dette er vår rett, dette er det vi nå har, det jeg har. Og hva har vi? Vi har navnet Jesus. Og vi har salvelsen ifra han som er Kristus. Vi har fått, vi har mottatt han som er kraften, han som er navnet over alle navn. Han ikke bare sagt det at ja da, jeg er med dere. Men han har satt sitt stempel, sitt segn på oss. Men Hellige Ånd sa at dette er mitt folk, dette er mine. Jeg er med deg alle dager. Det er veldig rart, Jesus sa, jeg er med deg alle dager inntil verdens ende, og så tro. Bare, jeg hadde lurt litt på en sånn fyr, altså. Jeg med deg alle dager inntil verdens ende, ha det! Men han er det ved Hellige Ånd. Totalt uten begrensninger, uten noe som helst begrensninger i det fysiske av kroppen. Han er så til stede at du kan ikke, hvor skal jeg fly fra din ånd? Hvor skal jeg fly fra? Det er ikke mulig. Uansett hvor du snur og vender deg, så er han der alltid. Han er alltid til stede. Altid. Han etterjager deg med sin godhet. Han, bare, han løper etter deg for å velsigne deg til enhver tid. Det er jo, Jesus er nå representert ved sin ånd. Kristi ånd. Denne ånd. Salvelsens ånd. Dette har Peter og Johannes denne dagen. Denne dagen er annerledes. Og når de nå ser, så ser de med hans øyne. Nå ser de den som sliter. Nå ser de den som mangler ting. Nå ser de behovene. Nå ser de ikke bare, nei, vi skal på bønnemøte, og vi har alltid gjort det her, og jeg har jo sånn fin bønnesal. Nei, de ser ikke, ja, men det er det vi skal. For de stopper opp for den ene, sånn som Jesus gjør. De stopper opp for den ene. Det sitter en eneste person der som er viktig for Jesus. Og så bøyer Peter seg ned. Altså, han må jo gjøre det, for han sitter jo. Han står jo ikke oppreist. Det er ikke sånn, hallo, morgen. Det er ikke det. Han må bøye seg ned. Han må bøye seg ned. Og så ser han rett inn i øya på denne her karen som sitter der. Og sånn er Jesus. Sånn er min Jesus. Han stopper opp, og så ser han meg i øya. Og sånn, hallo. Kontakt. LA8PV kaller jorden. Det er sånn. Han ser på oss, han bøyer seg, han ser på oss her i dette. I og med at han har fått lov for råderett i Peter, så er det helt naturlig for Peter å bøye seg for å møte en som Jesus elsker. Det er helt naturlig for ham å gjøre det. Og det står at han stirrer fast på ham. Peter så fast på ham sammen med Johannes. Jeg vet ikke, hvis jeg hadde sittet der sånn og bare tenkt, disse gutta ser på meg, er det galt med dem? Er det, hvorfor ser de på meg på den måten der? Jeg tror kanskje jeg synes det var litt skremmende. Jeg vet ikke. Men han tenkte at ja, han skulle få noe da.
ser fast på ham. Totalt her er liksom, blikkontakten er perfekt, og så får han dette her liksom, i Jesu Kristi Nazareens navn. Det er ikke sånn, ja, fordi at jeg er så heldig, fordi at jeg har mett så mye, fordi jeg har fastet så mye, fordi at jeg er en Guds disippel, og jeg er en disippel Jesus elsket. Så da må du faktisk nå reise deg. Nei, det er ved det navn som er over alle navn. Ved det navnet, den dagen, så er det ikke bare det at de går sammen med Jesus den dagen, så har de faktisk bæretillatelse. Med rett til å bære Jesu navn. Med rett til å tro på han som er troens opphavsmann og fullender. Med rett til å gå. Med rett til å utøve den autoriteten. Med den rettigheten. Å ha altså bæretillatelse. Jeg prøvde å slå det opp. Da. Det er jo både når det gjelder våpen og når det gjelder jakt og sånn. Men helligheten, vi er jo vetende at det tenner med det Gud har gitt. Vi har jo Guds kraft. Vi har hans enorme, sterke ord som kløyver mark og bein. Vi har han som er ordet. Vi har navnet over et hvert navn som er seiret. Og det er igjen, vi har lov til å bruke det. Og så, ikke bare sier han det, men han gjør noe. Han handler. Han strekker ut hånda. Han ser til at det, han gjør det. Og det som da skjer, som står i min studiebibel, det synes jeg er så utrolig flott. Jeg har Bibelen ressurs, og jeg har lyst til å lese det som står her. For du vet at det er Lukas som skriver apostlenes gjerninger. Og Lukas var lege. For deg som ikke tror på leger. Jesus tror på leger. Så står det henvisning til vers 7. Så står det at det kom sørke i hans føtter og ankler. Lukas beskriver det som skjedde ut fra sitt perspektiv som lege. Husk på det jeg nevnte om disse tynne beina som aldri har vært brukt. De deler av mannens kropp som trengte det ble umiddelbart fylt med styrke. Blodtilførselen til musklene tiltok i styrke. Nervesignalen fant vei fra hjernen til føttene og anklene. De tilstivnede sammenføyningene mellom knoklene ble oppmyknet, og de slappe musklene og senene ble på nytt bevegelige. Med ett var føttene i stand til å bære mannens kroppsvekt. Jeg tenker, wow, mirakel, wow, ja, men tenk, hva er det egentlig som skjer? Altså, Gud selv er inne som den himmelske kirurgen og setter koblinger fra hjernen og ned til muskelen og sier, du skal virke, du skal virke. Og det er masse forskjellige ting. Altså, et skapelsesmirakel. Det er ting som ikke har vært der fra før her, som bare plutselig er der. Det er ting som Gud faktisk gjør fordi han er skaperen. Fordi at han er den som faktisk er i stand til å gjøre det til 100%. Det er ikke bare sånn, wow, han spratt opp. Han hadde ikke muskler. Han var... Er det litt, datteren min bruker et uttrykk, hun sier at det er sånn der, sammenligner det som sånn nudler. Altså hvis folk er veldig tynne og ikke har noe særlig muskler, så er armer og bein der som nudler. De er hvite og helt formløse. Ikke vet jeg egentlig hva hvorfor hun bruker sånn type uttrykk, men det er jo samme det. Men i hvert fall, det var jo ikke brukernes, det var ikke... Men den dagen... endret alt seg. Og så leste jeg jo videre enn det, at folket så at han sprang omkring og lovpriste Gud. Hvor gjorde han det? Hæ? Nå var han på innsida. Nå var han inne og så salen og sølga. Dette han har bare hørt om. Dette han har bare, kanskje noen har snakket om. Han har sett at de har vært der inne. Han har hørt de har pratet. Han har liksom aldri tenkt at han skulle være en del av det i det hele tatt på noe som helst vis. Men denne dagen så blir han med dem inn og han holder seg sammen med Peter og Johannes. Og jeg kan tenke meg, jeg vet ikke hvordan du ville tenkt det, men jeg ville tenkt liksom det at du har alltid hørt. For det var vakkert. Det var nydelig. Altså tempelet var jo bare, det var sånn at alle kunne gå inn der, men ikke jeg. Når han kom inn der, så jeg regner med, for det er sånn, jeg synes som norske folk vet, ja, du har vinnit 3 millioner i lotto, det var hyggelig. Det er liksom typisk oss. Hva skal du gjøre med det? Nei, vet ikke. Kanskje, altså når ting skjer,
la seg med gangster, ikke sant? Jeg kan godt tenke meg at han bare liksom, men dette var godt, og bry seg Gud. Nei, jeg tror han sprang omkring. Jeg tror han hoppet, han sprang og så seg rundt og bare, er det sånn det ser ut? Og der er den, og der er den presten, og der, der er lysstaken, og der er alt, og de farver, og der er den trappa hvor lovsangeren står, jeg bare har hørt musikken på, og her, er det her du ser, er det dette dere andre har vært med på? Se, hvor mange er det som ikke har fått lov å oppleve skjønnheten med vår frelser, skjønnheten i det som Gud er, fordi at de aldri har fått muligheten til å komme på innsida. Er det ikke med oss da? Må vi bli fylt av Guds ånd, så vi ser med hans øyne. Så vi ser de menneskene som, vi kanskje, vi bærer dem til porten, men hallo, de skal lenger enn til porten. De skal helt inn. De skal inn der hvor fellesskapet er, der hvor de kan få lov å fryde seg og prise Gud og være sammen med. Og jeg vet ikke, jeg tror det bønnemøtet den dagen ble avlyst. Jeg tror det ble heller et festmøte, jeg tror det ble en seiersmøte, jeg tror det var, fordi at det ender med er jo det at det blir jo et kaos der, folk er bare, altså de er så sjokkert, det står at de er så sjokkert, altså det brukes så sterke ord at de var helt fra seg. Fordi at de kjente han igjen. De skjønte hva som hadde skjedd, de kjente han igjen, og det er ikke mulig, det går, det er jo ikke mulig. Og jeg tenker, tenk om noe sånt skulle skjedd her. Tenk om noe sånt skulle skjedd her. Er det mulig? Åh, ja. Tenk om det er en eller annen her som opplever det der. Jeg tror kanskje folk har bare vært helt. De hadde ikke hatt ord, de hadde prøvd å forklare det bort. Du kan ikke bortforklare sånne ting. Det går ikke. Og de kjente han igjen. Og så ble det sånn at da automatisk så var jo muligheten der da, så Peter begynner å forkjenne. Han begynner å forkjenne. Han begynner å bruke muligheten og si at det som her har skjedd, det er fordi at vi har bedt så mye. Og vi har vært fylt av den hellige ånd, og vi er så fantastiske. Må ikke tro at det er noen andre enn oss som nå kan dette. Vi er jo apostlene tross alt. Det er jo vi som har skjønt det. Og nå skal dere høre her alle sammen hvor fantastisk dette er. Og vi har liksom, vi kjente en som heter Jesus, skjønner du han? Altså, det er jo ikke det han sier. Han sier, ved dette navn. Oi, nå ble jeg litt sånn. Jeg har litt stemme igjen. Ved dette navnet. De gir ære til Gud med en eneste gang. Det er ikke snakk om å si at det er fordi at vi er til noe som er. Nei, men ved dette navn, så skal jeg lese det her i vers 16. Ved troen på Jesu navn har dette navnet gitt styrke til denne mannen som dere ser og kjenner. Troen som har virket ved Jesus har gitt ham full følighet. Med en gang så er det for at Faderen skal herliggjøres, for at Jesus skal herliggjøres. Det er ikke noe, vi, altså, disse tingene er, som vi får lov å være med på, er ikke noe fortjeneste med Daniel. Vi vandrer i nåde med troen, med retten på å tro at vi bærer Jesu navn. Og det er inngangsporten til alt som vi trenger. Han er kilden. Han er den eneste kilden. Og jeg elsker å lese skriften på denne måten. Jeg elsker å bare gå inn og se meg rundt og se på søyleganger og se på sandaler og se på alle disse her forskjellige personene og bare gå inn. Når du leser din Bibel, så er det en invitasjon til å komme inn og gå inn og se deg rundt. Når Jesus er i synagogen for eksempel, han underviser, så går jeg rett inn og bare sier, tenk på den enka som sitter helt ved hjørnet der og observerer. Se det gjennom hennes øyne. Eller se på liksom det der barnet som vanligvis går på rabbiskole, som ser på de store rabbiene og bare, wow, en dag skal jeg være en av disse her. Våg å gå inn i ordet og se deg rundt. Se deg rundt. Hør, tenk, Jesus hjelp meg til å virkelig å få tak i hva er det som skjer her. Dette er ikke bare bokstaver. Det er innånda av Gud. Det er for at du skal få lov å gå på skattejakt inn og virkelig bare se hva egentlig som skjedde, og vite at det er til lærdom. Det er nyttig for deg å lese skriften. Det er nyttig for deg å se, ok, hvor er jeg i denne historien? Så som jeg sa, hvordan hadde jeg reagert? Det var en tid hvor jeg
var på utsida. Det er jo lenge siden nå, heldigvis. Men det hender fortsatt at jeg kan kjenne meg på utsida. Selv om jeg er en kristen. Selv om jeg er frelst. Selv om jeg er en ny skapning. Det kan være på grunn av holdninger, meninger, tanker, misforståelser. Det kan være mye som kan gjøre at jeg kjenner at hit, men ikke lenger. Hit, men ikke lenger. Og må Gud hjelpe oss til ikke å gjøre det vanskelig å komme inn i det Gud har. Rett og slett. Jeg var et sted, og der visste seg det at det var, du vet at det er han som er løgneren, han er en, har en tendens til å legge igjen mye rart i sinnede folk. Det var et sted som jeg skulle komme, og da var det noen som sa at nei, du får ikke lov å komme hit, fordi at du har sagt sånn og slik. Jeg hadde aldri sagt sånn og slik. Du får ikke lov, døra er stengt, du har sagt sånn og slik. Nei, jeg har ikke. Jeg hadde ingen mulighet til å forsvare meg, ingen mulighet til å dementere dette, men jeg visste at nei. Det var ikke god nok, det var ikke bra nok, for noen mente. Jeg tenker, må Jesus fylle oss med sin ånd, sånn at vi i hvert fall kan starte med å slippe hverandre inn, da. Og så når vi kan begynne å slippe hverandre inn i det Gud har, så kanskje vi klarer å slippe noen andre inn også, av de som sitter på utsida. Oi, kjære tid, dere er noe tålmodige da. Jeg har så mye på hjertet, det er liksom så mye jeg får lyst til. Alltid hvis jeg leser sånn og snakker om det, hver gang du snakker om det, så er det som på en måte hele landskapet åpner seg mer og mer, og så ser vi mer, og så ser vi mer. Denne dagen endret alt seg for denne mannen. Tenk deg den dagen, tenk deg, når de kom for å hente den. Alle var noen, ja, nå skal vi gå og hente han der, som vi alltid har sagt. Ja, vi har vært på han, og så... Hvor er han? Han er jo ikke her lenger. Hvor ble det han da? Men du, vet dere hvor han er? Og så plutselig så finner jeg, ja, men der er han, hopper og sprøtter og bare, nei, men i alle dager, tenkte jeg, når han kom hjem, når han endelig ble med dem igjen, hvis han hadde tid til det i det hele tatt, da kom hjem da, til kanskje familie, slekt og venner og de som er rundt, og bare, haha, så er han da, så her, vet du hva som skjedde? Vet du, jeg var, jeg satt der som jeg pleier, vet du, og så kom det to menn, og så stoppet de opp, og så kikket de, og vitnesbyrdet, vet du. Altså, de forteller om det de har sett og hørt, og hva skjedde? Vi vet jo ikke det, men jeg kan anta at det ville være mange rundt der som stimlet sammen rundt ham, og ville se og bare kjenne, er dette mulig? Og kanskje det samlet seg folk i huset og hjemme, og han fortsatte å fortelle dem, skjønner at det er Jesu dam, denne Jesus, han, det er han som er helbredet meg. Kanskje det bare brøyte ut en kjempevekkelse akkurat der i deres område. Jeg vet ikke, men det er sannsynlig. Men hun ikke forteller hva Gud har gjort. Har du hørt sånn tur? Vi må fortelle om alle hans velgjerninger. Altid fortelle. Nå må jeg... Vi skal jo ha et møte klokka 7 også. Jeg må spare litt. Skal ha møte i morgen. Jeg tror det at Jesus alltid har denne invitasjonen til å invitere oss inn i ordet og se hva det står. Og plassere oss selv inn i den historien. Og kanskje gå litt inn i skoene til de vi har rundt oss også. Og se hvor mange er det jeg går forbi. Og hvor mange har gått forbi meg. Jesus, kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg til å se med dine øyne? Kan du hjelpe meg til å justere meg i stedet for å justere alle andre? Jeg har mer enn nok med feil for min egen dør. Om jeg ikke skal drive av og fortelle alle andre hva de skal holde på med. Men hjelp meg til å justere meg etter hva ordet sier. Det å elske mennesker inne i himmelen. Og de som aldri har fått lov til å se hans herlighet, aldri fått lov til å se hans skjønnhet, aldri fått lov til å oppleve det, fordi at de er ikke bra nok, er ikke god nok, de har masse feil, de har mangler, de er det ene og det andre. Men kan vi ikke bare gi dem kraft til å stå på egne bein, og komme inn og få se selv,
hvordan det virkelig er. Jesus, takk for at du ved din ånd gjør ordet virkelig og levende. Takk, Jesus, at du er ikke bare en bokstav. Du er ikke en religion. Du er ikke... Hva var det sa jeg da? Jesus er ikke så åndelig som du tror. Takk, Jesus, at ikke du er bare noen svevende religiøs greie, men du er veldig konkret. Og du har gitt oss retten til å bære ditt navn. Og til å tro at når vi har ditt navn, og vi forkynner og erklærer ditt navn, så skal det skje, som du har sagt. Hjelp oss, Herre, til å reise oss og få styrke i kroppen til å igjen være sammen med de hellige. Til å igjen gå inn og være med på bønnemøter, være med i lovsangen, være med i lovprisninga, være med og ikke bare være på utsida og vente på et eller annet. Herre, bare be for oss som er her i dette rommet på Røde Korshuset i Harstad. Jeg ber om at du lar oss få lov å se at du bøyer deg ved å se oss i øya. Og gir oss beskjed om at du må reise oss. Takk at du, Jesus, du strekker handa straks ut. Når vi sier hjelp her, jeg synker, så strekker du handa ut, og så drar du oss opp. Så vi kan stå sterke. Du er fortsatt miraklenes Gud. Du er fortsatt den samme. Og Jesus, ved ditt navn, så våger vi å tro at den tida vi nå går inn i, er en tid der alt forandres, fordi du får mer plass. Takk, Jesus. Amen. Jeg kjenner jeg blir litt sånn glad. Jeg blir litt sånn inspirert. Det som er hver gang jeg får lov til å sammen med flere gå inn i skrift og se på bokstavene, se på ordene, se på alt som står der, sånn, så kjenner jeg Jesus blir så stor. Og også de menneskene som faktisk er villige til å gi livet sitt og legge livet sitt ned for det de tror på. Og handle på skriften, det strekker meg. Det utfordrer meg. Jeg tenker at kan de, så kan jeg. For jeg har den samme ånd, og jeg har det samme navnet. Den hellige ånd, han gjør ikke forskjell på folk. Og Jesu navnet, det er gitt til både menn og kvinner i alle aldre og alle. Så ikke ved navnet til Solfrid våger jeg å gå. Men i Jesu navn, ved det navnet har jeg fått kraft til å gå. Og ved det navnet får du også kraft til å gå. Vi så at folk opplevde å bli berørt av Gud her i går, og Jesus han er her i dag også. Og vi skal ikke mase på å nøde en hel hevn og sånn, men jeg synes det at etter hvert når jeg skrur av streamen, så skal vi gi rom for det hvis det er noen som ønsker enten å dele noe. Det er kanskje en kommentar til det som har blitt sagt. Kanskje det er noe du som vitnesbyrdmessig bare tenker, dette må jeg dele. Jeg synes alltid det skal være rom for det. Og også dette her med at hvis du har lyst, og hvis du tenker at jeg trenger faktisk forbønn for familien min, for helsa min, økonomien, eller hva som helst, så gir vi rom for det. Ellers så tenker jeg neste møte, det kommer klokka 7, og så skal vi ha sosialt fellesskap i mellomtiden med de som har muligheten til det. Så Gud velsigne, og Gud velsigne deg som er hjemme. Nå skrur jeg, nå får ikke du være med på møtet mer, men nå skal vi ha fest.